som Norges største tenåringsidol. Det surrer på hodet mitt. Jeg prøver å ha føtten på jorda. De siste årene har det blitt bare mer og mer crazy. Vi er jo bare to vanlige gutter. Nå er vi her, Markus og Martinus. Vi bor på Tofors i Nordland. Det er en veldig liten plass. Vi har på en måte to liv. Vi kan godt date fans også. Vi elsker dere. Jeg kan liksom ikke skuffe dem. Det er fansen vår. Vi får være litt mer vanlig på Tofors da. Det er kjedelig. Selv om vi er tvillinger, så er vi jo to helt forskjellige personer. Markus versus Martinus. Det er ikke veldig mange unge debutartister som kommer så høyt på egen lista på første albumet. Vi jobber hardt, vi jobber morsomt. Nå ringte jeg til Spektrum. Ble utsolgt! Hæ? Hva solgte du Spektrum? Veldig, veldig godt i hodet. Ja, du.